Stråling fra trådløse nettverk har mange navn. Kalles blant annet for elektromagnetisk stråling eller EMF, mikrobølget stråling, høyfrekvent radiobølget stråling, eller ikke-ioniserende stråling, i motsetning til ioniserende stråling som for eksempel røntgen, som vi vet kan være skadelig. Det er mange som tror at den menneskeskapte strålingen fra trådløse nettverk er det så lite av i forhold til den naturlige bakgrunnsstrålingen at det ikke er noe å bekymre seg for. Men det er to ting å si til det. For det første er det det at den naturlige bakgrunnsstrålingen har en helt annen kvalitet enn den strålingen vi selv har skapt. Den naturlige bakgrunnsstrålingen, den stiger jevnt i styrke, og så når den til en topp, og så synker den jevnt igjen. Og dermed så blir kurven for strålingen en kontinuerlig kurve, eller en såkalt sinuskurve. Mens den digitale strålingen, den pulser, der er det et signal som brått slår seg på, så holder det spenningen et bittelite øyeblikk, og så går signalet brått av igjen. Og det er da grunn til å stille spørsmål ved om denne strålingen har en annen virkning på kroppen enn den naturlige bakgrunnsstrålingen som vi er genetisk skapt for å tåle. Vi vet jo at cellene våre bruker lavfrekvent radiobølgestråling for å fungere. I hjernen vår så overføres signaler via subtile elektriske felt. Og hele kroppen er et bioelektrisk system. Det andre som er å si til det, er at det er ikke slik at det er lite av denne strålingen. I en artikkel i The Lancet som kom i november 2018, som heter «Planetens elektromagnetiske forurensning», det er på tide å vurdere påvirkningen. I den artikkelen så sies det at strålingen vi omgir oss med i dag i dette frekvensområdet, rundt 1 gigahertz, er 1 milliard milliarder ganger større enn naturlig bakgrunnsstrålingen, altså i strålingstetthet. Og det illustrerer de med dette diagrammet her, hvor man kan se strålingstettheten. I det grønne feltet er den naturlige bakgrunnsstrålingen. Og oppover der så kommer det gult, og det kommer rødt, og det kommer oransje. Og det er de menneskeskapte kildene som har kommet opp gjennom historien. Radio, og så nå mobilstråling, som har økt eksponeringen dramatisk. Og hvis du syns det ser ut som det ikke er 1 milliard milliard ganger høyere strålingstetthet, så er det bare fordi at denne grafen er logaritmisk, skalaen er logaritmisk, den er ikke lineær. Og strålingstetthet er altså hvor mye stråling per kvadratmeter, for eksempel, i et bestemt område. Så er spørsmålet, er denne strålingen farlig? Og der skal vi se litt på hva de forskjellige grupperingene sier. For vi har veldig sterke og forskjellige meninger om det. Det er en gruppe som sier nei, denne strålingen er ikke farlig så lenge den ikke overstiger grensen for akutt oppvarming av vev. Altså, hvis vevet ditt risikerer å bli varmet opp akkurat som i en mikrobølgeovn, så er det farlig. Ikke ellers. Så er det en gruppe som sier ja, absolutt, dette er skadelig, det har biologiske langtidseffekter. Og vi aner ikke hvordan dette biologiske eksperimentet egentlig kommer til å gå. I den gruppen så har vi minst 240 forskere som alle har fagfellevurderte, publiserte studier på biologiske effekter av denne typen stråling. Vi har også over 1000 leger som i 2002 skrev Freiburg-appellen. Og Freiburg-appellen var en appell til legekolleger og helsemyndigheter over hele verden, fordi legene mente at de så en dramatisk økning av kroniske og alvorlige sykdommer som følge av
mikrobølget stråling fra mobiler og wifi. Disse 240 legene, de har skrevet to appeller til EU, FN og WHO i de siste par år. I 2015 så kom det som heter EMF Scientist Appeal, som ble sendt til FN og WHO, hvor de ba om snarest å få senket grenseverdiene for 4G og Wi-Fi. I 2017 så kom 5G-appellen, som ber om en umiddelbar stans i utrullingen av 5G. Disse forskerne som er imot eksponeringen fra trådløse nettverk og prøver å advare mot det, de sier at denne strålingen ødelegger vårt DNA, og det er godt dokumentert. Altså arvematerialet vårt som blir påført skader som er kumulative og som etter et visst punkt er uopprettelige, irreversible skader. Professor Martin Pall er en av de som sier dette, og han har kalt utrullingen av 5G for absolutely insane, for å si det med hans egne ord. Professor Olle Johansson ble spurt en gang, han har publisert veldig mye forskning på dette, og han ble en gang spurt om han trodde neste generasjon ikke ville være i stand til å få barn. Da svarte han, jo da, han trodde det, men om fem generasjoner, da risikerer vi faktisk irreversibel sterilitet. Hvis vi ser litt på hva slags folk som har underskrevet denne EMF Scientist Appeal, så ser vi stort sett bare titlen PhD og eller MD nedover. MD er altså lege, og PhD er doktor. Her er en som heter Charles Theus, som jeg tilfeldigvis vet er neurokirurg i Australia, og han var den som i 2006 cirka uttalte at jeg får 10-20 nye pasienter hver uke, og hos minst en tredjedel av de så ligger svulsten i hjernen rundt øret. Som neurokirurg kan jeg ikke la være å bry meg når jeg får slike fakta mellom hendene. Jeg er veldig glad for at han ikke kan la være å bry seg, og vi trenger mange mennesker som ikke kan la være å bry seg. Fordi at det er ikke så enkelt å gå ut med et slikt budskap slik ting er i dag. Mange av disse forskerne opplever å bli diskreditert og til og med latterliggjort. I media er det fullt av grunnløs informasjon, vil jeg si, om at frykten for 5G er uvitenskapelig, for eksempel, sånn som her fra forskning.no. Jeg kan ikke fatte hva det er man kan kalle uvitenskapelig med bekymringen rundt 5G, eller for så vidt også rundt Wi-Fi og 4G. Hvis du slår opp på noen av de forskerne som har underskrevet EMF Scientist Appeal, for eksempel i databasen PubMed, som er verdens største database for medisinsk forskning, så ser du at de alle sammen har utgitt fagfellevurdert forskning i anerkjente vitenskapelige tidsskrifter. Og de oppfyller dermed kravene for det vi anser som anerkjent vitenskap i dag. Så påstanden om at frykten for 5G og helseskader fra trådløse nettverk er uvitenskapelig, det har ingen som helst rot i virkeligheten. Det har vært gjort i hvert fall 14 000 studier. Jeg har også hørt noen si over 20 000 studier på biologiske effekter av elektromagnetiske felt. Og det har blitt studert effekten på for eksempel planter, på levende celler i laboratoriet, også sædceller, på fugler, på insekter og på rotter. Og så har det også vært gjort såkalt epidemiologiske studier, hvor man går på store folkegrupper og ser om det er noen sammenheng mellom deres sykdomsbilde og mobilbruk og nærhet til mobilmaster. Så er det mange av disse studiene som ikke har funnet noe. Det skal sies, det er jo veldig mange studier, og det er ikke alltid at studier får noe resultat. Så da går det jo an å gjøre slik som nei-gruppen hele tiden har gjort,
og si her det veldig mange studier som ikke viser noen som helst sammenheng. Vi finner ingenting, det ingen beviser for skader. Men hvorfor tar man da ikke fram de studiene som beviser skader? Et slikt resonemang totalt uvitenskapelig i seg selv. Alle som har gått X-fil burde ha lært om Karl Popper, som satte grensen mellom det som var ekte vitenskap og det som var kvasivitenskap. Han kalte det for å telle hvite svaner. Hvis man skal bevise at svarte svaner ikke finnes, så nytter det ikke å telle hvite svaner. Fordi uansett hvor mange hvite svaner man får, eller uansett hvor mange studier som ikke finner resultat man får, så kan det alltid finnes en svart svane, en studie som finner skadevirkninger. Og det finnes faktisk veldig mange studier som finner skader. Professor Henry Lai har gått gjennom flere hundre studier og sett på forskjellige typer skader, fra genskader til det som heter oksidantskader og nevrologiske virkninger. Og han har funnet klar overvekt i alle disse kategoriene av studier som finner skader, som her merket med mørkegrått, versus de som ikke finner skader, som merket med lysegrått. Det har også vært gjort studier på om utfallet av et forskningsprosjekt har noe med finansieringen å gjøre. For eksempel denne studien her, hvor du kan se øverst til venstre de studiene som bare er finansiert av uavhengige forskningsinstitusjoner. Her finner 77% av studiene på elektromagnetisk stråling en skadelig effekt, eller en effekt i hvert fall. Mens 12% finner ingen effekt. Det den lille røde kakestykket der. Men når industrien skal finansiere forskningen, så går det nesten helt omvendt vei. Det store røde kakestykket er der hvor de ikke finner effekt, og det er i 62% av studiene. Mens det bare er 22% av studiene som finner en effekt. Så industrien er nok tydeligvis innflytelsesrik i å klare å få til studier som ikke finner effekt, dessverre. Denne nei-gruppen, som altså mener at dette er ikke farlig så lenge vevet ikke varmes opp, den består av ikke like mange forskere. Den består også av en god del ingeniører fra både telekombransjen og fra det militære. Det vil nok komme som en overraskelse for noen at vårt eget strålevern, DSA, ikke mener at de har ansvar for medisinsk kompetanse på området elektromagnetiske felt. Men det har de altså sagt ved en del anledninger, blant annet her i et svar til noen. Og hvordan de da samtidig kan gå ut i media og si at det ikke finnes forskning på dette området, og at denne strålingen er helt trygg, det forstår ikke jeg. Men det sier de altså. DSA følger ICNIRPs grenseverdier, og det er også nedfelt i strålevernforskriften at der vi ikke selv har kompetanse på biologiske langtidseffekter, så skal vi følge grenseverdiene til ICNIRP. ICNIRP er en bransjefinansiert organisasjon. Den ble startet med midler fra mobilbransjen, og det er en privat stiftelse i Tyskland. Ledelsen består av to personer, og de er selvoppnevnt, så det er altså ikke noe innsyn utenfra. Og ICNIRP har tette bånd til telekombransjen og til det militære i USA. Grenseverdiene til ICNIRP kommer fra IEEE, som er en ren bransjeorganisasjon, den største organisasjonen for telekombransjen internasjonalt. Alt dette ble dokumentert i NRK Brennpunkt i 2008. ICNIRP har altså to ledere og rundt 12 medlemmer til enhver tid, men disse medlemmene de blir ofte byttet ut. Og da går de til strålevernmyndighetene i forskjellige land. Sånn at det som skjer er at disse medlemmene fra ICNIRP blir sittende i strålevernmyndighetene i enkelt land.
Og de får også plass i de ekspertutvalgene som jevnlig oppnevnes av strålevernmyndighetene for å gjøre opp kunnskapsstatus på dette feltet og se om det er kommet noen ny forskning på feltet som tilsier at grenseverdiene må ned. Så kritikken mot denne nei-gruppen at de ikke slipper noen andre stemmer til. At de hele tiden bare henviser til hverandre og sine egne arbeider. Og at de alltid til alle tider har holdt fast på at det er oppvarmingsparadigme som gjelder. Ikke skadelig under grensen for oppvarming. Så slik det i dag, så kan ingen komme til det norske storting og si «Hei, hei, se her, jeg har gjort noen nye funn. Dette kan skade vår fertilitet eller forårsake kreft eller et eller annet på lang sikt». Ingen kan gjøre det fordi at de må først gjennom dette byråkratiske nettverket som til slutt kan gi råd til DSA. Og det ser ut som ikke engang Europarådet kan komme og lære det norske storting noe som helst. For i 2011 så gikk Europarådet gjennom nyere forskning på dette feltet og fant at dokumentasjonen var alvorlig nok og tung nok til å senke grenseverdiene. Og de anbefalte sine medlemsland, hvorav Norge et av dem, å innføre strakstiltak for å få senket eksponeringen for stråling. De grenseverdiene som de anbefaler 100 000 ganger lavere enn de norske. Og Europarådet må altså ikke forveksles med EU. Det et råd som startet i 1949, og det 47 medlemsland. Europarådet var det som ga opphav til menneskerettighetsdomstolen i Haag, og generalsekretær i Europarådet Torbjørn Jagland. For å sette anbefalingene fra Europarådet litt i perspektiv, så kan vi se på dette diagrammet her, hvor den høye søylen til høyre Norges grenseverdier sammen med alle andre land som følger anbefalingene til ICNIRP. Land som dekker totalt 49% av verdens befolkning følger disse anbefalingene, og det altså 10 millioner mikrowatt per kvadratmeter som vi tillater av stråling. Mens 51% av jordas befolkning har helt andre grenseverdier, og det flere land her som vi ofte assosierer oss med ellers. Og her rådene til Europarådet, det som de anbefalte som strakstiltak, og det som de anbefalte som målgrenseverdi, som 100 mikrowatt per kvadratmeter. På nei-siden så det flere eksempler på dårlig forskning. For eksempel var det en dansk langtidsstudie fra 2004, som hadde konkludert med at mobilstråling kunne beskytte mot hjernekreft. Denne studien ble kritisert fra flere hold. Den skilte mellom brukere og ikke-brukere, og brukere var de som hadde tegnet mobilabonnement mellom 1982 og 1995. Og det var en gruppe på 723.421 personer. Imidlertid av den gruppen så ble rundt 200.000 satt over til gruppen ikke-brukere fordi de hadde mobilen på jobb og altså ikke hadde et eget mobilabonnement. Det skulle jo ikke ha noe å si for helsevirkningene. Videre så ble de som fikk mobilabonnement etter 1995 regnet som ikke-brukere, men helseeffekten på disse ble telt opp i 2002, 2007 og 2011. Så hvis man hadde fått mobil i 1996 og fikk kreft i 2007, så ville det blitt regnet som krefttilfelle blant ikke-brukerne. Det var derfor studien også konkluderte sikkert med at ikke-brukere hadde mer sjanse for hjernekreft enn brukere. Da forskere ba om å få innsyn i datagrunnlaget, så fikk de ikke det. Og dette var en studie som ble finansiert av danske mobilselskaper. I 2019 så ble det avslørt at en av forskerne, Kristoffer Johansen, mottok personlige honorarer fra tele- og elindustrien og hadde gjort det i mange, mange år.
Samtidig var han strålerådgiver for Sundhetsstyrelsen i Danmark. Han var også en av hovedforskerne bak en studie som hadde konkludert med at mobil ikke økte faren for kreft hos barn. Og dette var en studie som ble omtalt også i VG og sikkert bidro til å berolige et par bekymrede foreldre her til lands. Så konklusjonen vår her er at i Norge så har vi faktisk ikke egne grenseverdier for trådløse nettverk. Vi lener oss på ICNIRP, som etter alt å dømme har tette bånd til bransjen selv. Og vi har ikke foretatt noen egen forskning på området, enda det er et forskningsmateriale som er helt overveldende, og som viser negative skadevirkninger av elektromagnetiske felt. Jeg anbefaler alle som bryr seg om helsen til både seg selv og til fremtidige generasjoner å sette seg inn i litt av dette forskningsmaterialet. Fordi hvis ikke vi tar ansvar nå, så må vi ta konsekvensene. Vi kan ikke regne med at myndighetene kommer til å ta grep alene uten press fra oss. Jeg anbefaler for eksempel å gå inn på Miljøvernforbundets sider på 5G og se på brevet med krav om stopp i utrullingen av 5G som ble sendt til Stortinget 14. juni i år. Vi har til nå ikke fått svar fra en eneste stortingsrepresentant, men det brevet gir en ganske god oversikt over feltet, over en del av forskningen på feltet, som riktig nok bare er et lite utvalg, men som er bekymringsfullt nok. Og så vil jeg også be dere alle om å være så snill å dele denne videoen og dele deres kunnskap, få mer kunnskap om denne strålingen, og begynn å spre kunnskapen og prøv å påvirke våre lokalpolitikere og rektorer og arbeidsgivere og alle som kan tenkes å ha en rolle i å få kablede nettverk på flest mulig steder. Så trykk like, del videoen. Og jeg skal prøve å utgi flere videoer som tar for seg skadevirkningene av mikrobølget stråling.